Velkommen, alle sammen! I dag skal vi sjekke denne kofferten fra Kiddelicious. Se her. Nå har vi fått en spennende kasse fra Kiddelicious. Og den er helt lik. Wow. Det er igjen! Hva er det som er oppe i den kassen da? Kan du vise frem det? Disse. Ja, den glemte jeg. Vet du hva? Vi har jo faktisk juksa litt, for egentlig var denne oppe også. Men vi spilte inn denne videoen i går, og da ble det ikke mer lyd. Så nå er det andre runde. Dere kan se hvor glad han var første gang, hvis dere ser på det klippet her. Skal vi gi på? Da er jeg fiskene som pilser på her. Jeg skal gjøre det samme. Ja. Og poppis. Og poppis. Det er veldig mye godt i denne kofferten her, da. Det er veldig fin sånn snack, og det her likte du kjempegodt da du var baby. Må vi ha denne? Du liker det fortsatt. Det er potetstaver med smak av tomat, grønnkål og spinat. Fordi det er sånn blå. Den som er blå. Dette er potetstaver med ostesmak. Hva liker du best her, da? Så jeg kan ta og lukke den. Alle! Og veldig mye av det her passer jo fra man er 9 måneder gammel, noen er fra 12 måneder gammel, så det er perfekt. Bare se. Så kan vi teipe denne fast. Du kan ikke spise teip, da. Du bare spiser rundt teipen. Ja, ok, spiser rundt teipen. Da er det greit. Ja, det vil jeg. Dette er knappen. Hva smaker de knappene? Mirabel og... Rødbete? Rødbett. Og bringebær og rødbett. Grønn og grønn og lilla. Ja, her står det glutenfri. Lett å holde selv. Bak. Hm? Bak. Bak står det. Distribuert av Friele Foods AS. Det er puffet riskjeks med tørket blåbær. Det er en koffert, og de som følger Bli Pappa på Instagram kan vinne en sånn koffert. Hva er dette for noe? Det smaker jordbær. Det smaker jordbær, og hva er det? Fruktkanule, det vil jeg ha. Får du det til? Ja, jeg får det til. Får du til mange ting? Ikke samtidig. Var pappa sterk nå, eller? Ellers i esken er det smoothiebiter. Hva smaker disse, Arthur? Banan. Og de passer fra barn som er 12 måneder oppover. Når passer det å spise sånn her? På dagen. Så de der oppi der og de der oppi der. De blir blandet. Begge disse her passer for barn som er 1 år eller eldre. Jeg driver å prøve å åpne uten å ødelegge forskjellen på dem. Det går ikke så bra. Vil du smake på den? Ja. Det er jo laget av ris, den her også. Se, jeg blandet. Hamburger. Hamburger? Det er en veldig sunn hamburger, da. Jeg lager hamburger til deg. Ok. Den maten her er jo perfekt på mange måter. Det er enkel å ha med seg. Bare putte i jakkelomma eller i vogna når man er ute og går. Og så er det heller ikke melk i disse. Jeg vil se om det står noe med allergener i det hele tatt. Det er ingen allergener i dette her. Det står at den passer ikke for barn under 9 måneder.
Hva annet liker du her, da? Hva er det for noe? Bing-bai. Ja, jeg tror ikke jeg har noe mer å si. Den bare går sånn og sånn. Ja. Den er ødelagt. Og for å åpne så hardt. Ja. Jeg? Var det jeg som åpnet så hardt? Det var det vi hadde om kofferten fra Kidlicious. Følg oss på Instagram for mer info om konkurransen. Skal vi si ha det bra? Ha det bra. Ha det bra.